Velkommen til en ny videoblogg. I denne videobloggen skal vi ta turen rundt innsjøen Kornalvo. Det er en romersk dam, så denne demningen som du ser i bildet, den er ca. 2000 år gammel. Litt i overkant av 2000 år. Vi har tidligere gått rundt vattnet her med både høye og låge vannstander. En gang var vannstanden så høy at det ikke gikk an å gå rundt, men i dag så er jo vannstanden så låg som vi aldri har sett den her i denne embalsen tidligere. Så vi tenkte at det kunne gjerne bli en relativt kort tur. Det er jo svære områder av denne innsjøen som er ganske grunne, og som nå helt sikkert ligger tørre, så dette kan bli en uvanlig kort tur rundt denne kunstige innsjøen. Vi gikk motsatt av klokkeretningen, og der var det tørt og fint. Dagen i forveien hadde det jo regnet litt, og så vi var litt skeptiske til om stien var tørr. Men vi fant ut at dette ser greit ut, det er bare å gå på. Det var fine forhold på stien. Det er ganske naturskjønt. Det var litt vekslende vær, om jeg skal si det sånn. Det var jo tilløp til sol, men det var også faktisk bittelitt regnbyger. Ja, regnbyger, regnbyger. Jeg vet ikke om jeg talte ca. 20 regndråber. De andre, de fikk noen regndråber på seg, de også. Det hele sto vel på i ca. ett minutt. Men du vet, da en vestlending får reggen på seg, så er jo alle piggene ute. Altså, jeg har jo bodd mange, mange år i Vestlandets hovedstad Stavanger, så jeg er allergisk mot reggen, altså. Ja, se her, sånn, så fine stien så ut i starten, når vi gikk motsatt av klokkeretningen. Det så jo virkelig fint ut, ingen problemer på denne turen. Når du står der med demningen og kikker, så ser det ut som at hele turen kan være sånn tilsvarende å gå rundt mosvattnet. Altså ikke sånn voldsomt lange tur. Men dette vattnet er litt lurete. Du ser ikke hvor stort det er. Det er to ganger i løpet av turen blir du lurt. Ja, se hvor låge vannstander er. Dette her vil jo normalt være under vattnet. På grunn av regnværet dagen i forveien så var bakken relativt bløt nedover mot vannlinjen, så vi kunne ikke gå så mye der. Det var best å holde seg på stien, som jo var tørr og fin. Ja, nå har vi i hvert fall kommet så langt at vi har avslørt at det er langt igjen til enden av vattnet. Ja, for nå har du kommet til det du trodde at var enden av vattnet. Du ser demningen rett frem i bildet nå, og så ser du da den delen som strekker seg langt, langt, langt innover. En kilometer minst innover. Og så er det ikke bare det. Det slutter ikke der, så vattnet slutter. Fordi at vi er jo egentlig på botten av et vatten. Ja, mye av dette. Altså alt dette som er grønt her, det er jo egentlig normalt botten av innsjøen. Det grå der også er normalt, eller brunt er det vel, er normalt botten av innsjøen. Så vi går på botten av innsjøen her, faktisk. Det er ikke uvanlig at det er vatten så høyt oppe som dette. Det har vi sett. Vi har jo til og med sett så mye vatten at den øverste stien har vært dekket av vattnet. Men i år så er det ikke så mye. Det har ikke regnet noe særlig mye av vinteren de siste årene, så det begynner å bli litt nedtapt i distriktets embalser. Ja, det er vel et par måneder siden vi kjørte fra Guadalupe til Plasencia. Over en balse til Valdecañas, og der også var det ekstremt lite vatten i forhold til det vi er vant med å se.
Men jeg har enda ikke hørt noen alarm fra myndigheten om at vannstanden i embalsene er kritisk låge. Så foreløpig ingen fare for vannrasjonering eller problemer for landbruket. Embalsene er jo livsviktige for landbruket. Ja, landskapet blir seende veldig rart ut når det ikke er vatten der det vanligvis skal være. Og her ser dere resultatet av regnværet. Det begynner å komme svære dammer på stien. Jeg lurer på om hvis vi hadde startet hele turen med å gå med klokkeretningen, så er jeg noe alldeles ikke så sikker på at vi hadde gjennomført hele turen. Jeg tviler vel egentlig. Men det er jo for langt å gå tilbake igjen nå. Selv om det også ble foreslått, så fant vi ut at vi må nok bare innse at det her må vi bare gå helt til endes, så langt som innsjøen kan strekke seg, og så følge stien der. For det å krysse rett over, det viste seg å være helt umulig, altså det måtte i alle fall hatt på en vader da. Jeg vet ikke om det heller hadde vært spesielt behagelig. Hadde jo ikke akkurat sunket ned i det, ikke kviksand her, men det hadde jo i hvert fall sunket ganske langt ned i gjørmo. Så nei, noen gode forhold til å krysse rett over, det var det ikke. Og dere ser, det er et stykke, det er faktisk et ganske godt stykke, fra slutten på der det er vann til der det kunne ha vært vann. Så det føles litt rart å gå rundt et vann som ikke er et vann, for å si det sånn. Ja, dere ser det var truende skyer hele dagen, men det ble bare med de ganske få regndråpene. Her er det noen sånn romerske greier som ligger midt ute i innsjøen. Jeg vet ikke hvorfor de har bygd den romerske greia der, og så har de bygd demningen etterpå. Romerne måtte jo vite at de da drukna sin egen romerske greie, men det er i hvert fall den romerske greia der. Det ser ut som toppen på en brønn. Men det er jo litt rart å ha en brønn ute i en innsjø uansett. Ja, nå begynner vi å tro at vi nærmer oss slutten, men det er bare noe man tror. Det er langt igjen ennå. Men omsider så kan du i hvert fall se demningen, og da tenker du at nå er vi med bilen. Men nei da, da går en sånn en tarm inn til høyre der også, så du må rundt med tilsvarende sumpområde, som er vanskelig å krysse. Og vi ble lei av å gå rundt sumpområdene, som tenkte vi skulle forsøke å gå tvers over, men jeg vet ikke, dere får se her og se om dere synes at vi gjorde rett valg. Jeg vet hva jeg synes. Jeg synes ikke at vi gjorde et valg, men det er lett å være etter på kloken når du sitter og kommenterer et videoopptak av det. Ja, nå er altså demningen midt i bildet, og denne tarmen innover den syns sånn i sin helhet her da, med sumpområdet opp forbi og ganske mye reggen som ligger på stien, så som sagt hadde vi gått motsatt av klokkeretningen, så hadde vi gitt opp etter noen få hundre meter, funnet at det er for fuktigt, så hadde det ikke blitt noe tur. Alt i alt så er jeg glad for at vi gikk den veien vi gikk, sånn at det ble tur, selv om det var litt av en utfordring å komme seg tørrskodd tilbake da. Altså, vi kunne jo gått et par kilometer ekstra og gått rundt dette her, men nå synes vi at vi hadde gått langt nok. Så jeg har lyst til å rett og slett komme oss tilbake til bilen. Og da var det ikke noe annet å gjøre enn å prøve å komme seg over dette bløte området her. Med vanlige joggesko og holdt på å si det så verre er. Det var jo ingen som var skodde for å gå i terrenget i det hele tatt. Ja, fuktigt, det er vel det som er ordet som kan sies om dette.
Ja, nå begynner det i hvert fall å nærme seg, men det fremdeles lengre til bilen enn det en skulle tro. Siden vattnet her har en sånn voldsomt uregelmessig form, og det ser du ikke, spesielt ikke når du står i starten på demningen, så ser det ut som det er bare omtrent som å gå rundt mosvattnet. Det ser ikke lengre ut enn det. Men så endelig så kan vi se både demningen og der ser vi bilen. Ok, da er vi fremme da. Hipp, hipp, hurra! Dette er en tur jeg virkelig kan anbefale. Det er et skikkelig flott turterreng. Det ligger noen kilometer, sånn 5-6 kilometer nord for Merida. Nei, det var gjerne litt lengre. Skal vi si at det kan være bortimot en mil fra byen her. Siste delen er på en relativt smale vei. Dette er den turen vi gikk. Ha en riktig god dag, og ta den turen hvis du er i Extremadura. If you don't have any art, you're pretty much lost.